Ja, da sitter jeg her med Agnes. Du startet Bærekraftig liv i 2008, som har kontor nede på Landås. Hva var bakgrunnen for denne ideen? Det var jo det at vi så de store globale utfordringene knyttet til klima og fordeling og rettferdighet, så gjorde at vi tenkte at noen er nødt til å gjøre noe, og kanskje er noen oss. Så da skulle vi begynne der vi bor, der vi hører hjemme, og se om vi kunne klare å finne noen løsninger i lokalsamfunnet, eller i de kretsene vi er med i da. Fordi vi tror at svaret er et stort puslespill av mange små biter, og at den biten som handler om hva vi kan gjøre selv i fellesskap, den er lite utprøvd. Så begynte vi, uten helt å vite hvor vi skulle, eller hva vi skulle, men at vi skulle noe. Ja, du nevnte blant annet rettferdighet, og da ble jo også nevnt når jeg kan bli introdusert under foredraget i dag, at jeg kan jobbe for en mer rettferdig verden. Og det er jo egentlig et ganske stort mål, så hvordan jeg kan tenke å oppnå det? Ja, det er et veldig stort mål. Og alle disse, altså det at vi skal forandre verden, er vi jo selvfølgelig helt klar over at alene gjør vi ikke det. Men det er det jeg sier med at vi er nødt til å begynne der vi selv er, fordi at disse problemstillingene er så enorme, og de er så utrolig komplekse, at hvis vi på et eller annet vis bare holder perspektivet der, på de store sammenhengene, så blir de aller fleste av oss veldig motløse og handlingslammete. Så ender vi opp med å gjøre ingenting. Og da er vi jo helt sikre på at vi står helt i ro. Så vi må beholde troen på at når vi gjør noen små skritt, så bidrar vi til det store bildet og skubber helheten i en ny retning. Så det er klart at når vi sier at vi skal bidra til en mer rettferdig verden, så skal vi det, men ikke alene og ikke i morgen. Men vi skal på et eller annet vis pushe ting i en mer rettferdig og riktigere retning da. Ja, og så lurer jeg på dette med vedhogst. Det kan drive og hogge ved nede med Ulriken. Og da høres det jo egentlig ikke så veldig miljøvennlig ut å hogge ned tre. Kan du fortelle litt mer om det? Ja, altså, for det første, så er den vedhogsten et eksempel på veldig, veldig mange forskjellige ting som skjer. Den lokale vedhogsten på Landås er selvfølgelig et sosialt tiltak, men det er også klimavennlig fordi at for de som allerede bruker ved, eller for de som bruker ved mye, så er det mye bedre at vi hogger ned den lokale skogen og bruker den heller enn kjører ved fra veldig langt vekk og får enorme kostnader også knyttet til transport. Klimatiltaket via hogst er jo også selvfølgelig knyttet til i Norge at vi har enorme mengder skog. Så vi kan hogge trær, og vi hugger ikke de største trærne. Vi hugger underskogen sånn at vi holder et åpent kulturlandskap, så det også går an å bruke. Så det er mange biter på en gang, men det må ikke fremstå som at via hogsten er det viktigste vi gjør for klima. Det er det ikke. Men igjen, det er også en bit av et stort puslespill. Og klima og miljø og energi og ja, alt innenfor de kategoriene, det er jo for mange en veldig lav interesse egentlig. Så er folk lett å engasjere? Det er folk lett å engasjere i sitt eget miljø, fordi at det også handler om den tilhørigheten til flokken. Sånn, det at det skjer kjekke ting i nabolaget ditt, er det veldig mange som har lyst til å være med på. Du blir kjent med nye naboer, og du får en arena der du kan spille ut ting, eller spille ut dine egne talenter og kunnskap og kompetanse. Og det er jo på ingen måte sånn at nabolaget på Landås eller noen av de andre bærekraftig liv-nabolagene, som i dag er et sted mellom 25 og 30 nabolag, at de nabolagene er mer klimabevisste enn andre nabolag. Men jeg tror de kan bli det. Men det er veldig mange av oss som kjenner at noe skurrer. Sånn at når invitasjonene er de rette, så er det mange som har lyst til å være med på det de selv er engasjert i, men ikke i alt. Og det er ingen som er med på alt heller. Men noen er med på, folk er med på det de selv synes det er gøy. Og de andre nabolagene, hvor er de egentlig? Ja, i Bergen så er det Appeltun-Skjold, Nattland-Sedalen, Løvstakken, Minde på vei, Kronstad, Nordnes, Sandviken, Synneshaugen,
Åsane, nå er jeg redd for at jeg glemmer noen, Hallemyren, fjellsidene på gang, Flaktveit, og så er det Voss, Os, Hyllestad i Sogn og Fjordane, og så er det en del i Asker og Oslo, Kristiansand, Trondheim. De popper opp rundt i hele Norge. Forrige uke var jeg med på oppstartsmøtet til Holmlia i Oslo. Så nå er det sikkert noen jeg har glemt, og dette var jo på ingen måte 25-30, så det er noen jeg har glemt, og ja, sånn er det. Men det er mange. Så det kan ha med andre ord fått ganske god respons da? Ja, vi har jo aldri gått ut for å få respons. Det er mer sånn at folk kontakter oss fordi de blir inspirert av det som skjer i et nabolag, og så har de lyst til å få til noenlunde det samme i sitt eget. Så jeg starter ikke bærekraftig liv noen andre steder enn det jeg har gjort i mitt eget nabolag. Så det er naboer i de andre nabolagene, holdt jeg på å si, så starter sine. Nei, men tusen takk for praten. Jo. Godt.